Velkommen til forelesning i fluidmekanikk. I dag så skal vi starte på et nytt kapittel, nemlig det som handler om trykk og fluidstatikk. Det er kapittel 3, og forhåpentligvis så dukker det opp noen læringsmål. Vi skal finne statisk trykk i fluider i ro. Så beregn trykket på forskjellige manometre. Beregn krefter på plane eller krumme flater i et fluid i ro. Så skal vi analysere stift legemebevegelser i beholderne med lineær akselerasjon eller rotasjon. Det er liksom det vi skal ta for oss i dag. Litt sånn praktisk info først. Her. Vi har fått en referansegruppe. Synne Astre, Maiken Bertelsen og Mathias Bø Olsen. Er det noen av dem her? Ja. Der var Mathias. De handlet litt lenger opp, så folk ser det. Og der var... Og siste. Der ute. Bra. E-postadressen står der, så hvis dere har noen ting dere ønsker at referansegruppa skal ta opp i de møtene som vi skal ha, så sender dere e-post til det. Selvfølgelig er det jo noen ting som dere vil ta direkte med meg, så kan dere bare sende post til meg. Men det hender seg jo at det er ting som større ikke vi skal gå direkte. Så da er referansegruppa bra. Jeg skal kalle ut et møte i referansegruppa om ikke så absolutt. Når det gjelder øvingsopplegget, så holder vi på å jobbe med å få på plass det her gruppeinndelingen og det systemet som skal brukes for å registrere både regnøvinger og labøvinger. Så det forhåpentligvis blir ferdig nå i dag, eller i løpet av morgen. Hvis det nå mot formodning skal være sånn at gruppa ikke er klar for mandag, så får dere egentlig bare legge øvinga i en eller annen hylle borti grafen utenfor kjelen, og så får vi liksom sortert det i de gruppene. Jeg tror det skal gå greit, så dere vil nok få info om hvilke grupper dere hører til. Ja, på labøvinga, der kommer det mer info selv. Jeg har ikke klart å få mer avklaring på at de indikerte ukene, uke 42 og 42 er ok. Så vi får se. Da er det noen spørsmål forresten. Dere hadde øvingsforelesning i går, ikke det greit det? Øving 1 og øving 2 er ganske enkel i bunn og grunn, så de blir ikke vanskeligere øvingene ut. Blant annet fra øvingsopplegget i årene før, så har det blitt lagt til noen eksamensoppgaver til hver øving, så at dere skal få se nivået som vi forventer at vi skal beherske på eksamen. Det er jo noe som tidligere referansegrupper har tatt opp på en av tidligere studenter, at det har vært litt for stor vanskelighetsgradsforskjell mellom øvingsopplegget og faktisk eksamen. Så det er en slags måte å prøve å bøte på det spranget som har vært i basen. Jeg tror egentlig vi bare starter. Kapittel 3, trykk og fluidstatikk. Trykk er jo, det har vi jo snakket om allerede. Vi skal gå litt mer dypere inn på det nå. 3.1. Det heter rett og slett trykk. Trykk er jo en normalkraft fra et fluid, det har vi snakket om før. Trykket gir opphav til en kraft som alltid skal være normal på flaten. Og det er jo da trykket til størrelse, og da den kraften delt på areal. Hvis brukes det omvendt, nettopp om man vet trykket i arealet, så ganger man opp det, og så finner man kraft. Men det er da enhet Pascal. Det finnes mange andre enheter, skal jeg tilbake til. Men 1 Pascal er da det samme som 1 Newton per kvadratmeter.
Så det en sånn definisjon av enheten Pascal. Vi ser jo at det jo kraft delt på areal. Og det kan være ok å huske på, nettopp fordi at hvis man skal sjekke enheter i litt kompliserte regnestykker, at man har regnet rett, så det grunn til å kunne bytte ut Pascal med Newton meter, ja, Newton per meter. Vi har også en enhet som dere sikkert kjenner til, bar. Den rett og slett 100 000 Pascal. 10-50 Pascal, eller 100 kilo Pascal. Pascal og kilo Pascal brukes litt sammen med det. Tallet i Pascal blir ofte fort ganske stort, og kilo Pascal ofte foretrukket, slapp man å holde litt i gang. Og så har man da en atmosfære. Med det samme som 101 325 Pascal. Eller selvfølgelig da 101,325 kilo Pascal. Eller 1,01325 bar. Og så har du også en sånn der imperial enhet, en sånn som de bruker stort sett bare i England og USA for tiden. Bare for PSI. Og der sammenhengen mellom PSI og atmosfære, sånn at en atmosfære tilsvarer 14,696 PSI. PSI jo rett og slett også for pounds per square inch. Så det jo også, pounds jo egentlig ikke en kraft, men hvis du tar pound og ganger med G, så får du kraft. Så det liksom ekvivalent med kraft delt på areal. Greier som vi i andre deler av verden bruker. Newton per meter, ja. Som regel så symbolet for trykk en liten P, mens noen bruker stor P. Ikke som han. Noen foretrekker det ene, noen foretrekker andre. Oftest bruker stor P for symbol for effekt, så noen foretrekker derfor å bruke liten P som symbol for trykk. Men det ikke fasit der, så det må man rett og slett bare være bort. Det fysiske trykket, det jo relativt til vakuum, altså til tomt rom, der det ikke finnes noen molekyler i det. Og det tallet vi da får, relativt til tomt rom, det trykket kaller vi absolutt trykk. Som regel så det derimot sånn at alt av måleinstrument og sånn, det måler ikke absolutt trykk, det måler trykket relativt til atmosfæretrykket, altså omgivelsestrykket sitt. Det et instrument som står i et lufttrykk, og så klarer det instrumentet å kunne måle forskjellen i trykk fra det lufttrykket, som regel. Da må man jo rett og slett finne absoluttrykket ved hjelp av det måletrykket, og så legge til atmosfæretrykket. Og det som det her instrumentet ofte blir sagt at det måler, gauge-trykk. Gauge et sånn der engelsk ord som kan brukes litt rundt omkring på mange forskjellige områder. Men i dette tilfellet så må man tolke det som noe målerør, så at det presser det trykket i et rør relativt til atmosfæren. Det gauge-trykk. Og selvfølgelig hvis man skal inn i tabeller eller bruke formler for å finne egenskaper til de diverse stoffer, så det avhengig av trykk, så det absolutt trykk man må bruke. I det Roslo for eksempel, der det absolutt trykk. Av og til så det brukes noe som kalles for P-VAC, og det VAC da for vacuum. Det indikerer egentlig bare at det her snakk om et
undertrykk, altså det er et trykk som er lavere enn atmosfæretrykket, sånn at absoluttrykket vil da egentlig bli en negativ størrelse. Men for å slippe å jobbe med negative størrelser, så er det da noen som foretrekker å beregne denne positive størrelsen P-vac. Da er atmosfæretrykket minus P-abs. Hvis man bytter ut her, så ser vi faktisk at P-vac er det samme som minus P-gauge. Så det målet er egentlig bare det samme, eller det symboliserer bare det samme, det symboliserer differansetrykk med omgivelsene. For at P-vac har fått snudd fortegnene i forhold til P-gauge, fordi de som jobber med undertrykk ikke vil holde på med denne minus. I læreboka så er det en figur som viser da hvordan det her henger sammen. Grafisk fremstilling. Så ser dere altså figur 3 i det. Veldig ofte, når man nettopp skal da vurdere tall som omhandler trykk, så ser man da at det for eksempel kan stå bar A, eller bar G. Og da indikerer siste bokstav om det er absolutt eller gauge-trykk. Så det er en ganske viktig bit av det, viktig bit av enheten å få med om det er absolutt trykk eller gauge-trykk. Så det kan stå ATM-A, altså 18A, eller 18G. Selvfølgelig, det kan være på denne imperial-enheten nå. PSI-A eller PSI-G. Rett og slett om det er relatert til vann eller relatert til omgivelsestrykk, atmosfæren. Trykk, det er en skalar. Det er en størrelse, men trykket har ikke noe bestemt retning. Det går ikke an å si at trykket virker i den retningen. Eller det går an å si det, men det virker jo like mye i alle retninger. Så det er liksom, det her med retning blir egentlig litt meningsløst når det gjelder trykk. Men krafta fra et trykk har jo en retning. Og det var jo som vi startet med å si, det er alltid normalt på overflata. Sånn at et trykk som virker på overflata vil få et trykk som virker normalt på overflata. Vi har fått kraft som ikke normalt på overflata. Nå tenkte jeg vi skulle prøve oss på et lite bevis nettopp for at trykket i et punkt er en skalar. Dette er en litt sånn opptakt til en type tankegang som vi kommer til å bruke mye gjennom denne faget. Nemlig at vi setter oss opp figurer av forskjellige element, og så analyserer vi det elementet. Det er i hvert fall litt forskjellige elementer. Nå har jeg tegnet et aksekors her, tredimensjonalt kors, X, Y inn i tavleplanen, altså sett opp her. Og så skal jeg tegne inn en trekant her. Først nå, prøv å få så rentvinkler som mulig. Ikke helt, men symmetrisk likebeint. Sånn. Her så har vi sideflata delta L. Det er lengden her da. Delta L der og L. Lengden her kaller vi for delta X. Og høyden her kaller vi for delta Z. Og så har vi to vinkler på toppen her. Den er jo like stor fordi vi har liksom hatt en like bredt trekant i alle disse to her nå. Så vi får tettet på begge siden der. Og den vinkel tetta, den finner vi også igjen flatenormal til plata
og horisontal vil også da danne like tett på den siden der. Likeens på den siden der. Det her elementet, denne trekanten, rett og slett et eller annet fluid bestående av, eller som har et tilsett rom. Og egentlig så kan vi tenke oss at det her er fiktive trekanter. Du har samme fluide utenfor trekanten som inni. Bare å tenke oss en avgrensning av dette fluide elementet inni en stor mengde fluid. Og så er det her vi nå skal analysere. Innover i tavleplanet så skal vi bare tenke oss at vi har enhetsregler. Så delta Y her, den er bare 1. Ja. Den siden på venstre her, den kaller vi for flate 1. Og utenfor flate 1 så er det et trykk som vi kaller for P1. Her er det flate 2, og utenfor flate 2 er det et trykk som vi kaller for P2. Den nederst her, P3, og utenfor flate 3 så er det, ja, flate 3, og utenfor flate 3 er det P3. Så skal vi tegne inn noen krefter, tenker jeg. Og det er jo nettopp da en kraft normalt på flate 2, fra trykket som er utenfor flate 2. Den kraften kaller vi at F2. På samme måte så har vi kraft inn på flate 1, fra trykket utenfor flate 1, som vi kaller F1. Så har vi en kraft oppover fra trykket utenfor flate 3 og flate 3. F3. Og så er det en kraft til må ta med. Tyngdekraften virker på det problemet, sånn at i massesentret her til denne trekanten, så virker tyngdekraften med en kraft Fg. Det er en sammenheng her som vi skal ta med oss, og det er at delta L geometrisk forholder seg til delta Z og vinkel theta, ved at delta L er delta Z delt på kosinus theta. Så ser dere her. Her er liksom delta L hypotenusen. Delta Z er ene kateten. Den hosligende. Og så har vi også at vi kan koble den imot delta X. Delta L er samme som halve delta X, delt på sinus til vinkel. Så blir det den motstående kassetten. Sånn, da er egentlig ferdig med figuren vår. Er det noen spørsmål til figuren? Du har skjønt den? Du kan tenke seg at den strekker seg en enhet inn i tavlekanten gjerne. Det er ikke en pyramide på alle kanter, men det er bare, ja, jeg vet ikke hva det kaller seg. Men tverrsnittet, hvis du snitter i forskjellige y-retninger, så vil det alltid være sånn. Da skal vi begynne å bruke noen matematiske verktøy for å kunne analysere det her. Jeg sa det kanskje ikke så veldig eksplisitt, men tanken er nå at dette skal være ro, dette elementet. Det flytter på seg. Vi skal analysere dette elementet som om det står i ro. Og som alltid så har vi jo Newtons andre lov, som dikterer hvor fort ting vil akselerere, eller om det helt tatt vil akselerere. Det er jo en vektorligning, som vi selvfølgelig kan dekomponere i forskjellige retninger hvis vi vil. Her er det to retninger jeg er interessert i. Jeg er interessert i å se på x-retning, fordi jeg vet at dette elementet skal ikke flytte på seg i x-retning. Hvis det står i ro, så står det jo i ro, også i x-retning, flytter ut på seg sideveis.
Og så er jeg interessert i setningen. Fordi står det i ro, så går det ikke opp eller ned. Da har jeg kunnet analysere hvilke krefter som virker i eller ned retning, altså i setningen. Og innover i tavleplanet, det vet jeg når det skal stå i. Det har vi i hvert fall forutsatt. Så her nå, så begynner jeg å bryte ned uten sånne lov i retningene jeg ønsker å analysere. Sånn at summen av krefter i x-retning var litt massen ganger observasjon i x-retning. Nå har jo vektorpiler og forsvinner, for nå har jo dekomponert. Det skjer jo kun i den retningen her. Så det må jeg huske når jeg skal identifisere det her krefter. Hva er det? Jo, jeg kan jo bare helt sånn generelt dele opp den først da. Jeg har en kraft F1 som kanskje har en x-komponent. Jeg har en kraft 2 som også kanskje har en x-komponent. Så har jeg en kraft 3 som kanskje har en x-komponent. Jeg vet ikke ennå, vi får se. Og så vet jeg da at siden det her skal stå i ro, så må det være noe som blir summen av de tre. Da er det egentlig bare å begynne å prøve å undersøke de her kreftene hver for seg. F1 er jo den kraften som virker på venstre siden av trekanten vår. Den virker fra venstre mot høyre. Ut på noe. Det her, Newtons andre lov, det analyserer alltid krefter som virker på den tingen som kanskje har en observasjon. Så da tegner man alle piler som krefter som virker på det objektet i her tilfellet trekanten. Ofte så er det fort gjort å tenke at ok, ja, men altså jeg vet jo at Newton har jo sagt at for hver kraft så finnes det noe satt retning i stor kraft. Hvorfor blir det 0? Jo, ok, det blir jo, hvis du ser bare på den to, så blir det 0. Nå skal jeg se på summen av krefter som virker på et objekt, sånn litt sånn globalt sett. Skal du ta den? Hvorfor har F3 en x-komponent når det står normalt? Nei, den har ikke. Men jeg kunne hatt det. Og det vil jeg nå finne ut da, når jeg begynner å analysere det her der nede. Det blir litt sånn det ter seg her til å begynne. Det er fort gjort å si dette av, så vi prøver å ta det litt piano. Størrelsen da, på krafta 1. E1 ganger med delta Y ganger med delta L blir jo den størrelsen. Her virker det kraft P1. Arealet er delta L oppår her. Og så lengden delta L oppår her ganger med delta Y under. Det blir jo den sideflata som setter seg inn. Det er jo F1 som da virker normalt på plata. Da ser vi jo her at det er jo i sin helhet i x-retning. Så vi må jo plukke ut noe i komponenten her av F1. Jeg kan bomme kanskje litt med fyra på det. Den komponenten jeg må plukke ut. Og den finner jeg jo ved å gange med kosinus til vinkelen. Og så kan vi jo ta en liten sjekk da. Ok, positiv x-retning, det er mot høyre. Nå har jeg tegnet inn pila sånn at den går mot høyre. Så da skal den størrelsen være positiv. Da har jeg liksom bevart positiv retning på figuren med positiv retning i matematikk. Neste da, P2. Ja, så står det pluss. F2x, det er jo krafta fra P2. Vi kan jo skrive det først da. Skrive pluss, så sjekker jeg etterpå. På sånn måte, krafta på flate 2 fra trykk 2 er P2. Ganger med delta Y, ganger med delta N. Men så ser vi jo at den er jo heller ikke i sin helhet i x-retning. Vi skal hente ut denne komponenten her. Og den da finner vi ved å gange med kosinus vinkelen. Og så tar vi et lite steg tilbake, og så ser vi at ja, men den peker faktisk motsatt retning. Så da skal jeg minne seg. Fryktelig råtten til krypet.
Var dere med på den? Sant? Det er viktig å få fortegnene rett når man jobber med krefter. Og fortegnene når man jobber på krefter kommer rett og slett fra dekomponeringen av de kreftene man har identifisert. Faktisk så er det sånn at hvis jeg hadde valgt meg samme referanse her nå, for vinkel, så sier horisontal retning mot X er referansen for vinkel, så får jeg jo theta-vinkel her, men da hadde jo det der blitt vinkelen jeg måtte ha brukt. Og F1 her. Og her ser vi jo at den her er jo over 90 grader tilsvarende hvor mye den er over 0. Så da blir jo faktisk fortegnet bevart opp hvis jeg bruker samme referansen for vinkelen. Men her har vi tegnet inn theta på begge sidene, som vi opprinnelig gjorde, så da må vi sjekke. Og så da, den her F3. Krafta på flate 3 fra trykket 3, P3, er trykket ganger med delta X, ganger med delta Y. For her så er jo den lengden her delta X, og innover delta Y. Det er jo størrelsen på F3, som peker oppover, og som det var kommentert her. Her må vi jo hente ut den komponenten som krafta har med den retningen man analyserer. Her er det 90 grader. Det blir jo kosinus til 90 da, som er 0. Så der ser vi jo matematisk også at det dukker opp at det gir 90. Krafta er rett opp. Den har jo ikke komponent i X-retningen. Og der ser vi rett og slett med at vinkel mellom retningen vi kikker på og kraftvektoren er 90 grader. Det her skal da være 0. Og hvis jeg nå setter inn, det er jo det dere gjør selv, hvis jeg setter inn den sammenhengen her da, inni der, så vil dere se at jeg ender opp med P1 ganger et eller annet, minus P2 ganger akkurat det samme et eller annet. Da står det faktisk allerede. Ser dere nå? Sånn at vi ender opp med P1 er lik P2. Hva har vi egentlig vist? Jo, vi har vist det at for at dette elementet her skal stå i horisontal retning, så er trykket likt på begge sider. Hvis P1 hadde vært større enn P2, så hadde vi fått en nettokraft som har kuttet det elementet i en eller annen. Så siden vi har forutsatt at det står større ro, så må de da være like. Da har vi brukt opp verktøyet vi har for X-retning. Da skal vi bruke opp verktøyet vi har for Z-retning. Så poenget nå var jo at jeg skulle vise at trykket var det samme i et punkt. Nå er jeg jo jeg kan jo avsløre at det jeg skal gjøre snart nå er at jeg skal la delta Z gå mot ingenting. Sånn at jeg ender opp med at den trekanten er representativ for et lite punkt. Det slapp jeg å gjøre her, fordi det var for likt uansett. Det som ganger med trykket var det samme, så det kan informasjon var verdiløs. Men i neste retning nå så skal jeg, i Z-retning, så skal jeg krympe dette elementet. Så skal vi se at vi ender opp med at vi finner ut at P3 må være lik trykkene her. Ok, summen av krefter i Z-retning. Summen av F-Z igjen er lik masse ganger A-Z. Og så sier vi nå at det skal være lik 0. Står det jo. De her kreftene her har vi jo funnet størrelsen på allerede. F1 og den her. Sånn at vi får
P1 ganger med delta L ganger med delta Y. Og så skal vi ha komponenten i settretning. Ok, da, den er jo plutselig kikk etter da. Så det blir jo å ta sinus til vinkel. Og så ser jeg jo her at den peker nedover. Ok, da må jeg ha med minusfortegn. Vi peker nedover. Hvis jeg velger meg positiv settretning, noe som er fryktelig praktisk, så jeg har det i figuren min uansett. Minusen her, og ganger med sinus til vinkel. Det er jo da F1 sett. Og så får jeg den andre krafta. Skal jeg summere den krafta på siden der. Ser jeg med en gang at den peilen pikker faktisk deles nedover den også. Så da vet jeg at her blir det et minusfortegn her også. Og så ser jeg jo at, ok, den har jo samme vinkel med horisontal, så jeg må prikke, eller må gange med sinus dette her også. Og størrelse på krafta. Har vi herfra. P2 delta I delta P2 delta L delta Y, og som jeg skrev på andre siden. Så blir det P2 delta L delta Y sinus. Dette er da F2 sett. Og så må vi ta det siste. Kraft 3. Pluss. I utgangspunktet så skal jeg jo summere krefter. Så ser jeg, ok, kraften går jo faktisk oppå den. Så da er det rett å ha det plussborten her. Kraften er jo P3 ganger med delta X ganger med delta Y. Og retningen er jo faktisk i sin helhet i settretning, så da slipper jeg å gange med noe kosinusser eller sinusser. Så er det da F3, som da er samme som F3 sett i dette tilfellet. Og igjen, vi setter det kun. Det er det vi spesifiserer. Her nå, så setter jeg inn den sammenhengen, altså her. Gjør ikke det? Må du ikke ha med F1? Jo, det var selvfølgelig. Bra poeng. Da utvider vi den her. I utgangspunktet skal jeg summere tyngdekraftbidraget da. Men igjen, ser det var nedover, så det blir minus. Og så går det jo nedover i sin helhet også, så det blir ikke sånn prikking av noen vektorgreier her heller. Slapper inn kosinus og sinus. Størrelsen på FG er jo da masse ganger G. Og massen er jo tetthet ganger volum. Så tar vi tetthet, og så ganger vi med volumet. Og volumet til denne trekanten, det er delta Z ganger delta X halve ganger delta Y. Og så mangler G absolutt. Er likt ut. Volumet, den ganger den. Fordi den her kan jeg bare flippe rundt og få. Så blir delta Z ganger delta X halv. Da skal jeg sette inn. Og det kan du ikke for så vidt prøve å gjøre selv. Bare putte inn i linja. Nettopp det her. Setter inn dl er lik dx over sinus dette. Og så når jeg i tillegg bruker det jeg fant fra analysen i X-setning, at trykk 1 er lik trykk 2. Ja. Skal du ikke sette inn delta X delta 2 over sin dette? Jo, her tror jeg det er en
et lite avvik i notatene. Det ser ut til å være rett i videre utledning. Det skal jeg prøve å sjekke ut, men det vi ender opp med, det er minus P1 pluss P3 minus rho delta Z alle ganger med G er lik 0. Og om det totallet skal være der eller ikke, det påvirker bare om det totallet er der eller ikke. Og det skjer nok nå at hvis jeg nå lar delta Z gå mot 0, da er det rett og slett Z eller lik 0. Så får vi at P1 er lik P3. Og så hadde vi fra før at P1 var lik P2. Meningen at den andre roen skal være G, eller? Ja, det er sant. Dere observant. Det er bra. Hva er det liksom å vise nå? Jo, det er jo nettopp det vi ønsker, at når delta Z blir 0, altså det her elementet blir et lite punkt, som nesten ikke har noe volum eller noe. Det er et litt sånn tankeeksperiment i utgangspunktet. Men når det her blir knøttlite, så er trykket på alle sider det samme. Og alle sidene til noe som er knøttlite, det er jo egentlig, det blir jo det punktet. Så her har vi vist at trykket i et punkt er det samme, i alle retninger. Da er trykket en skalar. Er dere godt vant til å bruke Newtons andre lov fra før? Ja. Det er bra, for den kommer til å bruke mye videre i faget. Som ingeniører så er vi jo veldig ofte opptatt av å dimensjonere ting sånn at det ikke går sund. Og like før ting går sund, så står det jo da som regel i ro. Det er jo når det går sund at det blir en bevegelse av noe. Så da er liksom at summen av krefter lik 0 er noe vi forholder oss til ganske. Men vi skal jo samtidig se på tilfeller der summen av krefter ikke er 0. Når objekt og så videre er akselerert. Men det er jo ikke sånne gest som at noe går sund. Det er litt sånn to forskjellige måter å slå. Jeg lurer på at vi skal beholde aksekorset her. Jeg vet også at en del av oss synes at dette går litt for sakte fram. Typisk så sitter en del og synes de første par forelesningene er litt kjedelige. Men det er litt sånn bevisst at jeg tar ting med teskje, egentlig. For det er kanskje enklere for dem som allerede er stødige på Newtons andre lov å finne noe annet som stimulerer, enn det er for dem som ikke er stødige og prøve å ta igjen det tapte hvis vi begynner på hardt fra starten. Så det er litt bevisst. Så hvis dere synes dette er banalt og kjedelig, så er det jo i utgangspunktet bra flokk, for da betyr det at dere kan gjøre ganske godt. Men jeg må prøve å liksom få med hele mangfoldet i studentklassen videre med i semester. Nå skal vi prøve å vise noe annet. Ved hjelp av egentlig samme metodikken. Nå skal vi vise at trykket varierer som funksjon av dybden til fluid. Jeg kunne nå ha satt opp kreftene som virker på grunn av trykk på høyre og venstre side av dette elementet jeg skisserer bak. Men det blir jo ikke så mye om, fordi at jeg kommer til å finne akkurat det samme som vi fant i stad. P1 er lik P2 for at dette elementet skal stå i ro. Det vil liksom gi meg så fryktelig mye mer enn jeg allerede har. Men vi skal se i den retningen her. Og så tenker vi oss her at vi har et trykk. I dette tilfellet kaller vi den flata P1. Eller flata for 1, så trykket under blir P1.
flata ovenfor flata 2. Så der blir trykket P2. Og så har vi igjen en avstand eller en lengde delta x i x-retning på dette elementet. Innover delta y igjen, men det skal liksom bare tenke oss en konstant i gei. Vi skal ikke endre delta y nå i problemet vårt. Det er jo ikke forrige problem. Og så får vi delta z på siden av. Vi har en tyngdekraftstyrke i negativ z-retning. S27. Og så har jo det her elementet igjen. Det er bare fiktiv deling inni et fluid av tettet ro. Her inne er det et massesenter. Og nå kan vi egentlig begynne å tenke på de kreftene som ikke har. Fordi vi har en FG som ikke er der. Og så har vi en F1 som vi ikke får. Så har vi en F2 som ikke er nedover. Vi skal klare å bli ferdig med denne før pausen. Det skal gå ganske fort. Ja, i x-retning kommer ikke til å finne mye mer interessant enn det vi allerede har gjort. Men nå skal vi se i z-retning. Summen av krefter i z-retning er lik masse ganger akselerasjon i z-retning. Og igjen, vi ønsker at dette skal være 0. Her ser vi jo allerede at vi slapper jo unna alt som heter med vinkler og så videre. Her er jo alle krefter vertikale. Peker i nettopp z-retning, så her er det egentlig bare å begynne på med å skrive opp kreftene. Pass på fortegnet riktig nå, med lem. Starter med P eller F1. Det rykker oppover i positiv z-retning. Så da får vi P1 ganger med delta x ganger med delta y. Dette er da F1. Så nå er det samme som F1 i z-retning. Det peker jo i sin helhet i z-retning. Og så har vi kraften oppå. Så peker nedover. P2, delta x, delta y. Og så har vi tyngdekraften. Den gikk nedover. Den igjen er jo masse ganger G. Masse er tetthet ganger volum. Tettheten har vi der. Volumet er delta z ganger med delta x ganger med delta y. Og så har vi G på slutten her. Skal det er lik minus skulle det bare være. Sånn. Er lik 0 til slutt. Da kan vi jo begynne å stryke det som er likt overalt, og det er jo absolutt. Dette x og y går jo fort å kvitte seg med fra alle leddene. Så det vi skal ende opp med er at P1 minus P2 er lik rho ganger delta z ganger G. Ok, hva har jeg funnet ut her da? Jo, det jeg har funnet ut her da, det er at for at dette elementet skal stå i ro, så må trykket i punkt 1 være større enn punkt 2, altså større trykk her, enn oppå her. Og hvor mye større må det være? Jo, det må være differansen mellom trykkene må være her. Altså tettheten ganger delta z ganger G. P1 minus P2, så trykket der minus trykket der. Det er litt sånn omvendt differanse å ta hvis man tenker matematisk. Fordi positiv så er z-retning,
så er det den minus den man skal bruke for å få endringen av noe. Så hvis jeg snur på her da, P2 minus P1, må det da rett og slett bare være minus det uttrykket jeg har. Minus, ro, så bytter jeg på G, så får jeg delta Z sånn. Det her er sånn vi kommer til å se trykkfordelingen i et fluid i ganske mange runder. Hvis dere ser her nå, dette kan jeg bare fordelt av P. Det liksom blir riktig matematisk, siden jeg har tatt verdien ved 1 Z minus verdien ved mindre Z. Det vil si at jeg kan skrive det her som delta P og delta Z, hvis jeg flytter den over. Eller minus, ro, G. Det her, ja. Hvis jeg bare ser på ting som er små, så kan jeg si at det her er faktisk effekten av den partielle effekten av Z på trykket minus ro G. Og det er et uttrykk vi kommer til å være borte i mange tilfeller i uttrykkursen. Og egentlig så er det her ganske så banalt, fordi dere vet jo det her fra før. Alle som har sikkert prøvd å dykke på sengen nå, desto dypere dere kommer, desto større trykk kjenner opp til det. Og fysikken bak det er jo egentlig fryktelig enkelt. Hvis jeg har et rør her nå, en sånn realisrør eller noe sånt, fylt med væske, og på toppen her så virker et trykk nedover. Litt lenger ned, så har du tyngdekrafta, så tenker man et element her nå, så har du tyngdekrafta dratt på det elementet med vann. Sånn at det laget her nå, med vann, det må jo ha et større trykk for å kunne balansere nettopp de to kreftene. Først så må du balansere trykket på overflata, og så må du balansere tyngdekrafta på det vannet som er over deg, hele veien. Går jeg lenger ned? Akkurat sånn der, men da blir effekten ved at jeg må balansere tyngden av alt vannet over deg, hele veien. Så jeg er på bunnen her, så er jeg nødt til å balansere tyngden av alt vannet over, pluss atmosfæretrykket. Vi tar et kvarters pause, og så kommer vi tilbake til det her igjen når vi starter.